Velkommen til gammelt nytt, julegammelt nytt, Knut. Julesaker går aldri av moten, men liker det samme hvert år. Ja, og det ikke så lett å se ofte om julereportasjer gamle heller, Nei. Men akkurat nå i koronaen så det muligens det likevel. Jeg tror etter hvert i dagens sending så skal vi ut i en voldsom pakke Haraldsgata blant annet, og litt forskjellig, så sånn blir det jo. Men er du i julestemning nå en uke før? Ja, altså jeg begynte ekstra tidlig til i går. Man, han hang opp julekuler i begynnelsen av oktober, i det ene vinduet i stua. Ja, og det var ennå, det har ikke avtatt. Ja, jeg følte jo at jeg begynte å gli inn i julestemningen allerede tidlig i august. Når jeg kjører der med disse her elbilene våre, med disse her DAB-radioene, med Klem FM og P4, med egne julekanaler. Så jeg har jo hørt på Driving Home for Christmas siden midt i august i alle fall. Så. Men nå kommer du snart hjem til jul. Nå må du bare få gjennomført denne julen. Liksom. Så vi skal nå til Tuestad først i alle fall. Tuestad går, hvor ungene samles for å møte både nissen og grøten og det meste her. Hele pakken, alt det de liker hvert år. Det som er litt artig er at vi skal tilbake til 95, så de ungene som sitter der med nissen og grøten, de har egne unger i dag som selvfølgelig liker nisse og grøt og alt det samme som mamma og pappa. Så kan de fortelle at ungene sine at da kan vi sitte helt på siden av hverandre etter grøt. Helt på siden, det var lovt. Ja. Og så skal vi ut i Haraldsgata, vi skal på konsert og høre Voice of Joy skal vi høre, ja, og litt akkurat. Så her er det bare til å meske seg. Ja, meske seg, ja, det var lenge siden jeg har sagt. Ja. 1, 2, 3. Ja, hvis ikke han har våknet nå. Man ligger sikkert å sove en plass. 1, 2, 3. Her er det masse folk, altså. Oi, er dere kommet på besøk av meg? Ja! Oh, det var godt. Noen skal bli fugler, andre snøfnugg. Hoffklær skal sys om fra gamle gardiner, og så trengs det en hel del kulisser. Alt for å forvandle festivitetens tomme scene til eventyrlandskapet i reisen til julestjernen.
satt mig ner och räknade på cirka, hvis jeg tok med det som ungarna har övt, det vuxna har snekrat och sydd och inövt många och sånt. Så närmar oss 18 000 timmar totalt sett. Så jag är glad för att vi slipper betala för det här, det är dugnad. Och nettopp dugnadsånden, den har alltid stått starkt hos Haugesund barne- och ungdomsteater. Jag tror det är lite av den här gamla ånden från barneteater blev startad. Kom inte skulle få fram stjärnor, men man skulle få fram egentligen skuespillarna i alla. Så jag tror det är det som är liksom därför alla föräldrarna har lust att vara med och folk vill bidra. Föreställningen Reisen till julestjärnen blev skrevet så långt tillbaka i tid som i 1924. Men historien om prinsesse Gulltopp fortsätter nå som då och sätta barn och vuxna i julastämning. Kista som kun har sunget i dusjen før. Første gang i offentlighetens lys med mikrofon. Hvordan var det? Det var veldig gøy, og veldig gøy å spille inn sangen. Vanskelig med skjegg i munnen? Ja, det er slitt med skjegg her. Jeg pleier jo å ha halvskjegg, men ikke helt skjegg. Men det gikk bra. Dette er jo alt for mye for oss på juledag. Skulle klara sig den skulle en tru. Är du ledig? Ja, varsågod. Ja, men när du blir svulten här. Det må väl gå an och köpa i halva. Nej, det går inte. Jag har väl säkert handlat fel och då blir det grym utkällning när jag kommer hem att du är fel och kranglar med mig, madammen. Jag är med tjuvänner. Jag har i bonn och grund inte så många uvänner, jag. Nej, där de är döda allesammans stort sett. Så sånt är det. Detta här, är det te? Nej, det är inte te. Är det inte te? Det var fred i hela världen. Änglarna sang så sött. Nej, det är klart. Jag stötte ju frälsaren min. Ni var ju med på platen ihop, trots allt. Så jag skyller dig en del. Jag sätter pris på alla som gör något för samhället. Når du er så fin at det går i spin. Når du er så fin at det tør ikke slippe deg inn. Jeg synes Frelsesarmeen gjør veldig mye bra. Og jeg vet at det er mange som er litt kritiske til dem på grunn av noen av deres syn. Men jeg synes at i forhold til det de gjør som er bra, så bør ikke det komme veien for at en vil spille for dem. Så jeg synes bare det er utrolig kjekt å bli spurt og få støtte. Jeg tror han bor litt på toppen der, så på et fjell så er det mye snø på hytta. Han har hua på seg og varme klær. Jeg tar trusa over seg. Jeg kan bare sitte den en gang, jeg. Jeg setter den hest. Men jeg styrer ikke hest. Han har hest og reinstyr, han. En hest. Det er kjekt en reinstyr med sånn brytt og vum. Der bor omtrent 20 000 organismer i et juletre, og de fleste av disse våkner til liv når vi tar dem inn i de varme stuene våre.
Vi har tatt med oss et juletre til Høgskolen Stord Haugesund for å undersøke dette nærmere. Nå skal vi ta kikke litt nærmere på dem. Oh, nei. Det tar ikke lang tid før vi får øye på noe. Har han en liten håret til kar? Ja, varmt og godt for han i hvert fall i lyset, men... Dette er hodet. Ja. Og øyer. Så han kan se. Ja, han kan se, ja. Men vi skal jo ikke skremme ungene her. Dette er jo bare midd. Hva vil du si til unger som ser dette? Ja, dette er jo ingenting. Hvis du tar en tur i senga, så finner du mye mer. Grønne, glittrende tre. God dag. Knut, jeg blir ikke lei av julesangene. I alle fall ikke når Voice of Joy synger. De kan jo måle seg både med Stavanger og Oslo Gospel Choir og ja, hvem det måtte være. Ikke bare måle seg, jeg synes jo de er best som patriotiske. Det var det du mente. Yes, da har vi gjennomført noen runde med gammelt nytt. Hvor tid blir det nye runde nå, siden det blir jul og greier? For nå i jul skal det jo bli enda mer jul på TV, men i januar, Knut, da går vi inn i arkivet igjen. Ja, for jeg tror vi har noen teiper liggende på loftet fortsatt, så vi fortsetter etter nytt og ro. Tusenvis.